Gratulerer med dagen, Oslo, Norge og verden. I dag, 22. januar 2021, er FNs atomvåpenforbud endelig blitt en del av internasjonal folkerett. FN-traktaten om forbud mot atomvåpen trer i kraft. Kampen for en verden fri for masseødeleggelsesvåpen har kommet ett skritt lenger. Dette er en anerkjennelse av at det internasjonale samfunn mener at atomvåpen er illegitimt, uakseptabelt, og at det er umoralsk å true med, produsere, besitte eller ta våpenet i bruk. Atomvåpenforbudet betyr at atomvåpen mister sin politiske legitimitet, og det er viktig. Masseødeleggelsesvåpen, som kjemiske og biologiske våpen, har allerede et internasjonalt forbud. Men dette er første gang atomvåpen omfattes av et tilsvarende forbud. Som ordfører i Oslo er jeg en del av den verdensomspennende bevegelsen Mayors for Peace, som har som mål å fjerne alle atomvåpen i verden. Jeg er også stolt av at et bredt flertall i Oslo bystyre har bedt om at den norske regjering støtter FN-forbudet. Men Norge er en sinke i dette arbeidet. Norge har hverken deltatt i forhandlingene eller støttet traktaten, hverken ratifisert eller akseptert forbudet. Å la være å signere atomvåpenforbudet er ikke en nøytral handling. Nå stiller Norge seg på atomvåpenstatenes sin side og skjermer dem for politisk press til å ruste ned. Som NATO-medlem ville en norsk signering hatt stor verdi. Dette ville tydeliggjort målet om å få fjernet atomvåpen og vist at eventuelt bruk av våpenet er en alvorlig forbrytelse mot menneskeheten. I dag er det over 10 000 atomvåpen i verden. Og vi ser at rustningskontrollen er brutt ned, og det er fare for et nytt atomvåpenkappløp. Atomvåpen er det mest dødelige våpen verden har sett. Nye atomvåpen kan utslette og skade millioner av mennesker og ødelegge klima og miljø for generasjoner. I en verden preget av hard rivalisering mellom stormaktene, opprustning, uforutsigbarhet, ustabilitet og stor mistillit, er risikoen for bruk av atomvåpen uakseptabel høy. ICAN fikk Nobels fredspris her i hjertet av Oslo i 2017 for sitt arbeid med å påpeke de katastrofale humanitære konsekvensene av enhver bruk av atomvåpen. ICAN har flyttet fokuset i atomvåpendebatten fra et politisk spill om global sikkerhetspolitikk til hvilke konsekvenser atomvåpen har for deg og for meg og for våre barn og barnebarn. For det er nettopp oss, innbyggerne i byen vår, innbyggerne i landet vårt og verdens befolkning dette handler om. Derfor er det så viktig at vi nå ser et økende folkelig opprør mot atomvåpen også her i Norge. Stadig flere byer, stadig flere kommuner, og Oslo er blant dem, er dypt engasjert og har vedtatt og også støtte ICANs Cities Appeal. Det er en global appell hvor byer over hele verden tar ansvar for sine innbyggeres sikkerhet og framtid ved å presse sine nasjonale regjeringer til å støtte forbudet og forplikte seg deretter. Norge må nå støtte FNs atomvåpenforbud. 4 av 5 nordmenn støtter dette. Så her er jo dagens regjering og flertall i dagens storting i utakt med folket. Vi trenger en verden fri for atomvåpen. Og Norge må aktivt bli med i denne kampen. For betydningen av dagens forbud får først en stor kraft når også atommaktene også støtter dette. Og her kan Norge, og kunne Norge, ha spilt en mye større rolle. Vi har et stortingsvalg til høsten. Og kampen for å fjerne atomvåpen må bli en viktig valgkampsak.
Norge må tydeliggjøre sin posisjon som en fredsnasjon i en verden der atomvåpen destrueres og forbys. Gratulerer med dagen.